Steffen Søberg, i morgen det siste gruppespillkamp I Champions League. Hva skal vi gjøre for å få oss I seier? Nei, vi må jo bare fortsette å gjøre som vi har gjort, så håper på at ting går litt mer vei, at vi kan spille litt mer vår vei, og kanskje få noen enkle mål, og så ta de sjansene vi får, og så prøve å tette igjen bakover. Vi har jo tatt de fem første kampene, men det har ikke vært så veldig langt unna. De fire første så sleit vi jo mye med skader på viktige bekker og løpere. Ja, nei, det jo det at vi har jo spilt veldig defensivt, og prøvd å tette så mye som mulig igjen bakover, og så prøve å ta det vi får fremover. Og synes for så vidt vi har gjort det. Vi har gjort det veldig bra de kampene, og så får håpe å få tatt med oss noen poeng hjem fra Seoul. Hvor motivert du og de andre gutta for det? Nei, vi jo veldig motivert for det. Altså, vi har jo sagt hele tiden at vi skal gjøre det så godt vi kan gjennom hele Seoul, og bare gønne på, og så får vi se hvordan vi står igjen på slutten, men vi håper jo å få med et par poeng I hvert fall.